Hei alle sammen, jeg heter Rune Borgan Isaksen, jobber på Norsk Sarkoidoseforening sitt medlemskontor. I dag det den 30. april, og vi markerer med Sarkoidosedagen. Jeg vil oppfordre alle som har kjøpt pin eller armbånd til å bruke dette i dag, siden vi må markere at sarkoidose en sykdom som vi må sette fokus på. Jeg håper at alle får en fin dag.